Har du noen gang lurt på hvordan du skal legge en YouTube-video inn i PowerPoint-prestasjonen din? Da bør du følge med på dette videoet. Hei, og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du kan legge inn en YouTube-video inn i PowerPoint-prestasjonen din. Det er mange gode grunner til å bruke en video i PowerPoint-prestasjonen din. En video vil alltid høyne oppmerksomheten til de som ser på, og vil gi presentasjonen din en ekstra punch. Men det kan være vanskelig å laste ned videoen selv. Ved å kjøre videoen innbygget fra YouTube, slipper du å laste ned, og du kan kjøre den rett fra PowerPointen din når du skal presentere. Når du legger inn hele videoen inn i presentasjonen din, kan det være veldig vanskelig å sende på e-post, fordi presentasjonen blir alt for stor. Dette slipper du også når du bygger inn videoen fra YouTube. Bare husk på da at du trenger en grei internettilkobling når du skal gjennomføre presentasjonen. I denne videoen bruker jeg PowerPoint 2016, som er en del av Office 2016-pakken. Dersom du har Office 365 og for eksempel kjører på Office 2013, så husk på at du kan gratis oppgradere til Office 2016. Først så åpner jeg presentasjonen og velger sliden der jeg vil legge YouTube-videoen inn på. Her ser du sliden. Da går jeg på menyen og velger Sett inn. Og her ser du at du har en videovalg på høyre side. Her kan du legge inn en video som ligger på maskinen din, men du kan også legge inn en video som ligger på internett. Her har du mange forskjellige valg. Du kan for eksempel legge inn en video som ligger på din OneDrive. Og hvis du velger her, så vil du kunne søke gjennom OneDriven din som på internett og finne en video som ligger der. Du kan også legge inn en video faktisk fra Facebook. Men i dag så skal vi legge inn en video som bare ligger på YouTube. Og det finnes to måter å gjøre dette på. Det ene er at du vet på forhånd hvilken YouTube-video du ønsker å legge inn. Her for eksempel har jeg en video som jeg har gjort klar. Og da kan jeg ta hele adressen her i nettleseren. Og da kan jeg kopiere den inn på YouTube-feltet her. Og trykke på søk. Og da vil den finne videoen, og jeg kan også sette den direkte inn. Men en annen fiffig ting er at du også kan gå på YouTube og søke etter video, for eksempel på et emne som du ønsker å presentere, direkte fra PowerPoint. Da kan jeg søke på AGS fredagstips. Søk-knappen, og her kommer også videoen som jeg ønsker å bruke. Og da velger jeg bare Sett inn her nede. Og her kan jeg justere litt på størrelsen og plasseringen på videoen. Dersom jeg høyreklikker og velger stil, kan jeg nå velge mellom flere stilige rammer og utfordringer med for eksempel skyggeeffekt, slik at presentasjonen ser ekstra god ut. Jeg kan også velge her at videoen skal da for eksempel startes med et klikk. Så må jeg nå vise presentasjonen, så trenger jeg bare også da å klikke på play-knappen her for at videoen skal startes. Det var alt vi hadde for i dag. Hvis du vil se flere PowerPoint-tips, har jeg lagt ved linker, slik at du lett kan klikke deg inn og se flere smarte PowerPoint-tips. Hvis du likte dette tipset, så husk å like oss på Facebook og abonner på YouTube-kanalen vår. Vi ses i en annen video.